Hei sann. Jeg tenkte jeg skulle ta en rask gjennomgang av hvordan du kan bruke kostholdsplanleggeren for å analysere en dags- eller ukesmeny. Her har jeg lagt ut en lenke til en klasse jeg har i undervisningsmateriellet deres. Da går det an å bare trykke på lenka der for å åpne nettside. Du kan òg bare åpne nettleseren din, om det er Chrome du bruker eller om det er Edge, og skrive kostholdsplanleggeren.no i adressefeltet, og så gå inn der. Da kommer du hit. Jeg skal bare ta bort den teksten der. Her kan du allerede begynne å lage ukesmenyer og sånt nå, men det vil da forsvinne når du går ut av nettsida. Så jeg anbefaler å logge inn. Så trykk her oppe på 'logg inn'. Velg riktig organisasjon. Her er det Innlandet fylkeskommune. Legg inn brukernavnet ditt. Hos oss er det tre bokstaver fra fornavn, tre bokstaver fra etternavn. Og hvis du er elev, så er det to siffer etterpå, f.eks. 04 eller 11 eller 31. Skriv inn det passordet du lagde på skolen, og trykk 'logg inn'. Første gangen du gjør det, så vil det komme opp en beskjed om at nå sendes disse opplysningene om deg til kostholdsplanleggeren fra Feide, og da må du trykke på 'fortsett'. Det har jeg gjort før, så når jeg trykker 'logg inn' nå, så kommer jeg rett inn, men her må du da trykke på 'fortsett'. Og for å lage en analyse av et kosthold, så kan du godt trykke på 'lag en ny ukemeny'. Hva skal ukemenyen din hete? Da kaller jeg den skoleoppgave 1, f.eks. Og så trykker jeg 'opprett'. Jeg skal bare flytte hodet mitt litt lenger ut i kanten her. Og her ser dere ligger inne tre måltider. Frokost, lunsj og middag. Jeg har lyst til å også kunne ha muligheten til å legge inn kveldsmat, så da trykker jeg 'opprett nytt måltid'. Skriver 'kveldsmat' her. Trykker 'opp'. Opprett. Da ser dere, da ligger det fire måltider inne på den dagen. Nå har jeg valgt mandag, for jeg skal bare lage én dagsmeny, og da spiller det egentlig ingen rolle hvilken ukedag du bruker. Skal du lage en ukesmeny og få en analyse av den, så kan det være lurt å legge det inn på riktig dag, da. Frokost. Da skal jeg legge inn det jeg ville spise til frokost. Men hvis du ser her, så står det 'legg til profil' for å se energigivende næringsstoff sammenlignet med anbefalt dagsinntak. Det gjør du her oppe. Jeg trykker på 'velg profil'. Her ser du kan også, hvis du skal planlegge for en pasient, velge sykehjem hjemmetjeneste. Men nå skal jeg velge for meg selv. Mann, 31 til 60. Stillesittende arbeid og lite aktiv kan vi ta som utgangspunkt der. Skal se, jeg må flytte hodet mitt igjen, ja, også fordi at jeg får ikke trykka. Der. Velg profil. Da ser du det står her oppe. Mann, 31 til 60, stillesittende, lite aktiv. Og da kom det plutselig opp en skala her på sida. Og da er målet er å treffe innafor det grønne feltet med dagsmenyen som du lager deg. Da skal jeg legge til ting på frokosten min. Så dere så, når jeg trykka på 'frokost', så åpner den seg. Og så kan du trykke på den plussen som dukker opp her. 'Legg til matvare'. Da kan du søke etter eksisterende matvare. Men så kan det hende du spiser matvarer som ikke er så vanlige i Norge, eller som ikke ligger inne fra før. Da kan du trykke på 'ny matvare' og registrere den. Da må du sjølsagt gjøre en jobb med å søke opp den på internett og finne ut litt hva er næringsinnholdet i denne typen matvare. Det går også an å legge til nye retter. La oss nå si, for jeg vet av erfaring at samosa ligger ikke inne i matvaretabellen. Da kan du lage det som en rett og skrive inn hvilke ingredienser bruker du når du lager den. Og så kan du velge ut hvor mye av den spiser jeg til dette måltidet. Nå skal jeg legge til en eksisterende matvare eller rett. Til frokost så drakk jeg juice. Så da skriver jeg juice. Og det var appelsinjuice, og det var en relativt billig type, så den var fra konsentrat. Kan jeg trykke på plussen der. Og så drakk jeg et glass, men det var nok ikke så stort som de glassa her med 2 dl i. Så da velger jeg desiliter, og så skriver jeg 1,5, for så mye tror jeg det var. Legg til.
Og så veit jeg at hvis jeg skal legge inn frokost på flere dager, så spiser jeg stort sett det samme hver dag. Så istedenfor å måtte da søke opp den matvaren med brød og smør og brunost, så kan jeg lage det som en rett. Så jeg trykker på en ny rett. Så kaller jeg det frokostskive med brunost, og så oppretter jeg den. Og da kan jeg velge hva den skal ha på seg. Da skriver jeg kneip, for det er brød jeg ofte spiser. Kjøpt kneippbrød. Og jeg spiser stort sett bare én skive. Legg til den. Og så kan jeg legge til brunosten. Jeg bruker fløtemysost, den vanlige typen av det. Her kan jeg velge per brødskive og skrive til én brødskive, men så ser jeg her. Her står det at én skive brunost er 8 gram, og dem regner da 16 gram på en brødskive, dvs. Si to skiver. Jeg legger på tre skiver brunost, så da velger jeg skive isteden og skriver tre her. Da får jeg 24 gram istedenfor 16. Sånn. Da er jeg fornøyd med den retten, så da tar jeg og lukker den sida her. Og da kom frokostskive med brunost inn her. Og da ser dere han begynt å samle energi opp her på protein, karbohydrater og fett. Og for nå å få et større inntrykk av det måltidet her med vitaminer, mineraler og sånne ting, så trykker jeg 'vis hele ukesoversikten'. Da kommer det opp et søylediagram her, hvor streken der oppe er dagsbehovet. Og så ser du at folat har begynt å krabbe en del oppover. Jod, det er jern her. Dette står alfabetisk, dessverre. Så det vil si at hvis du skal finne energiinnholdet, da, kilojul, kilokalorier, så står de ved siden av hverandre her et stykke ut. Men her ser dere, det er omega-3, omega-6, protein. Riboflavin er et B-vitamin, samme som niacin er et B-vitamin. Tiamin er et B-vitamin. B6, B12. Alt det ser greit ut. Vitamin C, jeg har jo drukket appelsinjuice. Første gangen du logger på og ser på det her, så er det bare proteiner, fett og karbohydrater sammen med kilojul og kilokalorier, tror jeg, som står her. Du kan trykke her oppe på 'Velg næringsstoffer'. Alle de som er merka blått, vil synes. Og da kan du, når du har valgt det du vil vise, trykke 'Vis i tabellen', og da kommer det bortover her. Og denne er så lang at man må kanskje ta tak i den her og gå fra side til side. Eller som jeg gjør, bruker to fingre på pekeplata på PC-en min og bare drar den fra side til side. Den gir en god oversikt. Nå skal vi gjøre noe spennende og se litt hva skjer med dagsmenyen når jeg legger til f.eks. fisk til middag. Nå skal jeg gjøre dette litt kjapt. Jeg trykka på mandag for å komme tilbake til den dagen jeg drev på med. Trykker på middag. Hoppa den ned, men da scroller jeg bare tilbake opp. Da lukka han frokosten, og så åpna han middag. Trykker jeg på pluss her, og så kan jeg legge til eksisterende matvare, og så skriver jeg laks. La oss nå si at jeg har ovnsbakt den. Skal vi se. Ovnstekt laksfilet. Og jeg spiser da én laksefilet. Du kan nå her velge hvor mange gram du spiser, eller sånn. Trykker jeg på 'legg til'. Se hva som skjer med de søylene her nå. Mye mer protein og en god del mer fett. Og hvis vi nå går inn og viser hele ukesoversikten her, så skal du se hva som har skjedd med omega-3. Er nesten helt opp på 100%. Og så ser du skalaen har blitt veldig lav. Den 100%-en var jo her oppe i stad. Den går jo helt opp til 350. Da må vi ta og scrolle bortover og se hva er det som har skjedd her. Oi, det er en søyle som har skutt i været. Det var vitamin B12. Det er det mye av da i laks. 320%, altså over tre ganger dagsbehovet. Og vitamin D gikk masse opp. Ser du det? Den er på 70%. Omega-3 kom helt opp, det så vi på i stad.
Men sånn kan man eksperimentere med å legge inn og fjerne matvarer, og så kan man gjøre en analyse av kostholdet sitt for å finne ut hva får jeg i meg nok av, hva bør jeg få i meg mer av. Og så kan du sette sammen et kosthold som er helhetlig og sunt. Så lykke til med å bruke det her i din neste oppgave, eller om du skal bruke det i jobb for å planlegge kost til en pasient, så er det bare å kjøre på. Veldig fort gjort. Lykke til.